Linnea Engeseth fra Spjelkavik skiklubb, og jeg 17 år. Nora Grig Kristensen, 17 år fra Bærum skiklubb. Mina Fischoltmann, jeg 17 år fra Bærum skiklubb. Gjennomsnittsalderen på de kvinnelige utøverne under NM er lav. Under onsdagens utfor var det ingen kjørere født før 1991 som stilte til start. Det er veldig mange som slutter når de kommer til 18, 19, 20 og det er kanskje mer ting som frister enn det å stå på ski og reise rundt. Det er litt av et liv det her, så det kan være andre ting som drar vekk. Vi som på laget nå, vi veldig ungt lag og i forhold til veldig mange andre. Og det liksom, akkurat nå så det jo Lott som viser Seierstedt som flaggskipet vårt, og hun 21 år, eller 22 år nå, så det liksom, vi ekstremt unge, og vi på vei opp, og det blir spennende å se, og vi har forbedret oss ekstremt mye fra i fjoråret til i år, og nå vi ferdig med denne sesongen, og det har gått veldig bra, så. Mowinckel og Seierstedt to av få seniorer under NM på Oppdal. Begge har gjort det godt på verdensbasis, og de tror en ny generasjon vil heve nivået i Norge. Jeg var jo en del eldre utøvere for noen år siden, men så plutselig så ble det sånn skifte. Kanskje ikke de hadde så bra opplegg, de eldre, og da var det plutselig ingen på toppen der til å dra det yngre lasset. Jeg ser noen ganger på meg selv som eldre, da, nå for eksempel, når jeg en av de eldste her, men det blir jo litt feil å tenke sånn, fordi når jeg ser på resten av de som gjør det bra i World Cup, så er jo noen av de er jo 10 år eldre enn meg. Bare 7 av 34 utøvere i dagens utforklasse var over 20 år. Årsaken til den lave alderen kan være mange. Dels at de eldre legger opp litt for tidigt. Kanskje ikke riktigt har de resurserna og det er ressurskrevende verksamhet som krever bra støtteapparat og bra treningsopplegg. Mange av de beste utøverne har allerede oppnådd mye. Og landslagslederen har stor tro på tida fremover. Så veldig ljus fremtid. Jeg tror at de kommer heve nivå veldig høyt.